Leikarnir til UIF ikke klare da dysturin byrjar. Argjamenn avgrutnare og få eisne fyrsta møllagan. Høgne Johansen skjuter, men Andras Gango bjergar. Leikferien ikke særlig høy fyrstu løtena, ei heldur særlig nekker malmøllagar. Men da gått 20 minutter farner, viser Rasmus Nilsen sine tjenstur. Han snøyder UIF-verina, og så 1-0. Et fralikt mål fra nødjanar gamla skåpningen som i fjør spalte vi på 1,5. Fullføringar skjeltgeier en av løtu etter fyrsta målet. Rowe Danielsen får en gåa møllaga at ødjum Larslena, men verjespilleren ikke no neighbor. Men gestene og Fuglafire kommer fyrir seg og letja Argjamenn under større trusht. AB får helt aftur brostein av verja, og UIF hever ikke neive førlegarna av bråd og kjøkken. Og så ligger det helt aftur i 16 meter og tar ved det øyelig tro på. Og i setna holdet leikferien hakre, men gongden den samme. UIF hever stora trobelagar å skapa møllagar, og venjaren Jon Simonsen vet ikke rettelig gosso og kvæt han skal gjøre for å brøyta leikong. At UIF trustur gjør at AP får møllagar til kontra-allup. Malskytten Rasmus Nilsen vil sendur av sted, men Andras Gango hever en fralega bjerging. Seinaste 20 minuttene vil Barstal Eliasen sendur i allopi a spela, og det at gjøre urslit i ivetøyne. Men kjøtt kan venta. Jon Hansen ut av vondjen til Jonas Stenberg. Aftur til Jon Hansen, så 2-0. AB vinner første 3 stigene i år, men UIF, som hever atlaner med ligger i 8-0, hever en 8 stig finne. Men det hjelper løyt mot Vujkinje som er finne fralega byrjan oppa kappingar are. Longo til 8 minutter farner, legger Finnur Justinsen 4 ved målskjøtingene. Tøyre heimalinnon og grammer og leggja fram vi atla tøyina. Tædnast øysne vel, Hans Jørgen Djurus smekkar til og så 2-0. Ongen ivium av Vujkingur grøtt omanna og malene gjør spela betre. Landslidsspelaren Suni Olsen tek seg vel av frusparsenon og så 3-0. Point 4 stadjen svære 0-7 vestur attor. Milan Pajsic får foten av bulten, Gesa Turi meknar ikke halvdonen og så 3-8. Eina løte av 17-ålage våmen beter vi i distnon og har væsne målagar av minkommunen. Her der nær vi. Ta en halve tøyme i færen etna stadje utelinnon. Tor Ingar Akselsen viser øysne kvart han doer, 3-2 og spenningur atru distnon. Men våmen ikke langt i bare av sånnsjene. Tar missa bulten heldur butslig av mine. Andreas Lav Olsen kan sette beina kausen mot målen og øke Larslena til 4-2. En affær og en butte feiler av mine, og han atvalden til at Vujkingur kan færre i allop. Andreas Lav Olsen har latt spil, og så felagslige og gått til Larvik framafor 5-2. Oslakur Petersen som kom inn til 20 minutter etter vil løsne være vi. En fralukt mål i en målrygundiste. Han stedfeste siren, Vujkingur vinner 6-2 og vel vi 8-0 med en oppflytterne 0-7 vestor enn ikke stiger av Finche og nyast i bestodaltene. Sjalt om vi best kommet til 3 omfær, så hever det bestreim og rønse vi i miskunn oppstillingen. Middelandet har venjeren rønt Alexandros bæg i høyre og vinstra batje. Og søgnast av dist var framherjen Arbjørn Hansen ikke vi fra byrjan vekna skeia. Hesefer måtte bjøtte trus var han viator var han høttan fra fyrsta bruksland. Ebestreimur var vi ivelotan fra byrjan og spille og Malmö-lagon.
Santos legger en 4 av høgra batje, Ongen vi i første omfærre, men da Hans Paul Samuelsen sender bulten i 4-ator, Røynor Arbjørn Hansen ender en affær. Ta i kvarter i færre Bragdarja Sundalagsmannen, og synder tilvidelig spil, men det enda vi at Levi Hansen legger grøybevinnerne fram 8-0. Det var også i Hollagstøven, og byrjan av 17-årløyge var mer enn så at Bjørtetrush kunne komme vi etter distan. Framherjen Keita snøyder Eila Bø, men Rinne Tørka leser støvene vel og får forra for en måle. Malmølagar på av veier. Søren Angel pura frujør, men rumänen misnøyder henta Malmølagan. Betur ligger 4 til Arnbin Hansen, som etter hodnaspark legger i bestreng fram 2-0. Etter hetta hei heimalige temaralda distan. Leif Niklasen, som rønt seg som framherje og i verjene, var vi etter venstra batje. Han bryter et alloppkjapp i 8-trus, for kjolvor og skårar til endelig støvna. Ebestreimur vinner 3-0 av 8-trus, og farjamarsterne har vunnet bo heimadisnar i år. Bjørtetrush har best vunnet øyntist og tapt hina våren. Det var ikke nekva skriva heimom i 4. halvleidje. Feir Malmølagar og unga Køyverjan har fullt temeralt av støvene. Og på 36 kom unga til nekva merlige Malmølagar 4 stedjen. Der Blaver og Klaksvik hadde veldig kjent utgangsstøye vi bært øynen Alebara. Og ta verjan vinner bulten gonget til kjøtt. Lenker bulten vil sende fram til Alebaren Kristoffer Jakobsen, men han skydde bulten lengt fra seg, og så bjerget Trønder Vatnamar som alltid var til på 36 malet. 0-0 da færre var til halvdags. Og i 17 halvdags kommer Mara Futterøy og gestene nær ved å legge seg 8 beina veien. Eli Simonsen ligger 4, Kristoffer snittar, men av ståndjena. Spillet Jakoi flytter vel hesa lødena. Erland Danielsen vil sende av sted. Og Trønder i 36 malen kommer vel ut og taklar og vant den av hesen sinne. Og hinn enda noen spil Høkni Estrøy og Johannes Torlofsson vel sammen. Høkni kommer til backlinjena. Og Sam Malsson nær vi. Magnus Olsen til krottene, og etter Sam nær vi. Jo nekve Malmølagar første løtene av 17 halvleidje. Atter ein her, Eli Simonsen til frispark, men Trønder fra fingraspushjanere og vippar opp om. Så røkker til etter distan på 60 ved ferie allopp. Magnus legger en 4, Roaldo Jakobsen legger bulten fiks for føttene av Brima Koroma, Sierra Leone bygger med langar til, bulten rekker en køy verlegger og stakker ut til en pura lesan Roald, og han skydde bulten opp under netthaget, 8-0 til 36. Nu råkner de fleste via klakkskingar for fram av bulten for å få utgjørende male, men det hendte ikke, og stein det heimalige som nær ved øtja. Høgni Estrøy legger en 4, bulten ender til Janus i Mortensen, Vendesere legger en 4 etter til Roald, men hils vi Bjarkar Jakob Mikkelsen og køy Malnon. Så det 20 minutter etter av distan. Jan Andreasen og Brima Koroma distas noen bulten. Linjeveien Vattrar og domaren Eila Rasmussen har reia kort av loftet. Rett kort til Jan Andreasen og Gestner skulle spela sannes og 20 minutter vid 20 måneder. Kristoffer Jakobsen nær ved 3 KI, 3 av Janlagsene rett. Han bøyn for distalog kommer standa vel 4. Lobbar på Trønd, men bulten for bøynt ved syne av Malnon. Årstalsfellet i Urhavn vinner 3 av syrene rett og frammvis 8 li i Vodafone-daldene. KI har framvist 2 sti og detter 9 av 8. plass.